Da skal vi ha ut minus 176 ampenter. Kent Are Karlsson, Atlas Fitness-team. Start nummer 41, Marius Langerud, Team Training Day. Start nummer 42, Stig Svela, Fitness Evolution. Start nummer 43, Martin Pall, Team City 24/7. Start nummer 45, Rosmi Razae, Harald Skim. Start nummer 46, Daniel Eleite, Team Topform. Og start nummer 59, Alejandro Dava, Team Topform. Vi har altså 7 mann i glassen her. Partnering. Pass på så startnummeren syns for dommerne, så vrir dere litt av det, så alle dommerne ser. Du må vrir deg litt mer, ser jeg. Partnering til høyre. Fartvending. Finaleresultatet.
Isak minus 182 cm. Der har vi fire mann, og det jo rett på finale. Så da roper jeg bare opp, og så tar jeg Henning over runden her. Vi klare. Tre. Start nummer 48, Lasse Tjernes, Team Life. Bart Benning.
happening? Da fikk jeg en gang å komme på plass. Det blir greit. Finalen får minus 176.